Bybaneprosjektet er et bærekraftig prosjekt. Det er jo ting i tiden at man satser på gang og sykkel, og bybaneutbyggingen er jo helt klart med å utvikle Bergen til en gang- og sykkelby. Så vi er stolte av å delta i et så viktig prosjekt. Det som ofte kan være faren med en så lang tunnel, det er jo at du får tunnelsynet. Bybanen ønsker å bruke risikoanalyser for å oppnå økt sikkerhet. Og som en oppstart så må jeg identifisere hva kan hindre folk å våge å gå inn i tunnelen. Og da var det slike ting som gjenklang, akustikk, fargesetting, lyssetting, full mobiltelefondekning, som gjør det attraktivt å benytte denne tunnelen. Samarbeidet med Bybanen har gått veldig bra. Jeg har jo hatt nærkontakt med Arir fra dag 1 nesten. Skal det være noe oppi? Nei takk. Det er jo snart 2 år siden vi møtte første gang. Jeg har jo en veldig god tone. Det er en fordel som Sweco har som konsulent, at vi har en tett relasjon med dem. Og Monica er veldig lydhør for de problemene som jeg måtte ha til enhver tid, og alltid kan støtte oss når vi står i en vanskelig situasjon. Veldig god lyssetting vil det være i tunnelen. Lydabsorberende materialer. Som gjør at når man går fremover i tunnelen, så får man en følelse av at du beveger deg. Du er på en reise gjennom en tunnel. For hver krone som brukes til bybaneutbygging, så genererer det 30 kroner i utvikling rundt bybanen. Så det gjør egentlig at man bygger muligheter med å bygge bybanen.